En er integrasjon del 2. Vi vil nå se på en litt mer komplisert funksjon. V av t er lik 4t. Farten er altså ikke lenger konstant. Fremstiller vi dette grafisk, så ser vi at vi får en rettlinjefunksjon, linær funksjon, som har stigningstall 4. Vi skal bruke denne funksjonen her til å finne strekning tilbakelagt mellom t er lik 1 sekund og t er lik 2 sekund. Dette kan vi altså finne som et bestemt integral. S er lik integralet fra 1 til 2. V av t, dt, som blir nå integralet fra 1 til 2. 4t, dt. Så skal jeg altså ha uttrykket for den antideriverte til 4t. Vi husker at den deriverte til x i andre er 2x. Hvis vi har 2x i andre og deriverer det uttrykket, så må vi få 4x. Den antideriverte her blir altså 2t i andre. Grensene er 1 til 2. Sette inn overgrensa, 2 ganger 2 i andre, minus 2 ganger 1 i andre. 2 ganger 4, det er 8, minus 2, er lik 6. Denne strekningen kan vi også se grafisk ved at vi markerer arealet mellom 1 og 2 sekunder. Og den samme strekningen vil vi altså finne som dette arealet under grafen mellom 1 og 2 sekunder. Vi kan fort se det også. Arealet, det er altså et trapes. 8 pluss 4 ganger høyden delt på 2. 8 pluss 4 er 12 ganger 1 er fremdeles 12 delt på 2. Blir altså lik 6. Dere vil også få noen oppgaver der dere bare skal finne den antideriverte til forskjellige uttrykk. Eksempel 3. Finn antiderivert til for eksempel 4x pluss 2. Da sier vi altså at den antideriverte til 4x pluss 2, det må være, vi så her tidligere at den antideriverte til 4t, det var 2t i andre. Så først får jeg 2x i andre, og så det andre leddet, den funksjonen som har 2 som sin deriverte, det er 2x. Generelt så kan det også være en eller annen konstant her, for når jeg deriverer dette uttrykket, så er jo den derivert av en konstant lik 0. Den derivert av 2x, det er 2. Den derivert av 2x i andre, er 4x. Den antideriverte til for eksempel 3x i andre. Forhåpentligvis så husker vi at den deriverte til x i tredje er akkurat 3x i andre. Så her må vi altså få x i tredje, og så pluss en tilfeldig konstant.